noe av det som jeg har etterlyst underveis her, det er pressens rolle. Jeg mener de har vært helt fraværende, nesten uten unntak, med å stille kritiske spørsmål. Mm. Det er pressekonferanse etter pressekonferanse, hvor myndighetene bare forteller status og hva skjer, smittetall og så videre, uten at myndighetene kommer med tall og grafer, sånn som de for eksempel gjør i Sverige. At hvor mange det nå, hvor mange det innlagt på sykehus, vi har plass til så og så mange, vi har brukt opp 50% av kapasiteten, 80% av kapasiteten, eller hva det måtte være. Ingenting om det. Det bare en sånn jamn messing av, på de pressekonferansene. Og ingen journalister som stiller kritiske spørsmål. Det bare kritiske spørsmål hvis de ikke gjør noe. Ja, nå ser vi at det en stor smittespredning. Hvorfor gjør dere ikke noe nå? Ikke sant? Men ingenting, liksom, ja, men hva effekten? Hva tiltakene? Altså, hvordan tenker dere at dette skal virke? Dette henger jo ikke sammen. Kan dere forklare det til meg? Og hvis de spør ikke spørsmålene, og de går heller ikke etter. Det noen hederlige unntak selvfølgelig, men i sum så mener jeg at pressen her har marsjert i takt og i takt med myndighetene. Er det litt sånn som Ola Asbjørn Næss har vært inn på her i podcasten noen ganger før, at man i stor grad, og som man også kanskje har sett veldig da, i sportsjournalistikken apropos, at man må være varsom på hvordan man behandler kildene sine? Er det kanskje litt andre ting i politikken? For altså det jo, med tanke på de store, altså det skal jo ikke være noe sånn at man som journalist eller medius bryter akkurat noen relasjoner med politikere hvis man stiller spørsmålstegn med covid-19-strategier og tiltakene, men jeg vet ikke, det kan jo være at man også mister... Jeg tenker jo at media har veldig stor makt her, for at pressekonferanser som holdes uten at pressen der, hvem det man da prater til på en måte? Så det jo totalt avhengighetsforhold. Altså, politikerne helt avhengige av media og pressen. Men det kan jo være. Men se på debatten da. Hvor Fredrik Solvang stiller en del kritiske spørsmål og går etter. De kommer jo tilbake til han. Mm. Så jeg tenker jo at det mye å gå på. Veldig mye å gå på den javne journalisten at de spør etter. Men hva bunner det her nede? Er det journalistene som ikke er i stand til å være... Altså det ikke, vi mangler journalister av den gamle skolen, eller at vi trenger flere typer som Fredrik Solvang? Er det dette her redaktørene vil ha journalistene sine? Hva tror du det bunner? Altså, jeg vet ikke, det henger vel sammen med det vi snakket om i sted, med hvordan vi som samfunn, at vi går i takt, vi stiller ikke spørsmål, ingen av oss, og da gjør ikke media det heller. Så de jo også en del av oss. Jeg vet ikke, det kan jo være at man har følt at, og til å begynne med så tror jeg egentlig at alle følte at ok, dette en krise. Nå må vi bare liksom stå sammen og mot den ytre på en måte fienden som dette viruset var, og du hører på hvordan folk snakker om virus også, det høres ut som om det en krig, ikke sant? Mm. Så jeg tenker at til å begynne med så var det kanskje nødvendig å være mer enn et talerør, enn en kritisk journalist, i hvert fall de første ukene der. Mm. Men det jo ikke sånn lenger. Nå må man jo spørre etter. Mm. Og så tror jeg også at det en sånn interessant dynamikk mellom at vi har skapt oss et fiendebilde, og det viruset. Så vi liksom alle veldig redde for det viruset. Noen nesten like redde nå som de var i fjor, for et år siden, og noen litt mindre redde. Altså sånn som jeg tolket deg, så tolket jeg at du var ganske redd i fjor, men nå har du erfaring som tilsier at jeg trenger ikke å være så redd. Mm. Det sånn opplevde jeg at du sa det, og sånn tror jeg at... Men jeg tror det mange som fortsatt veldig redde, og det gjelder kanskje også journalistene, at med en gang vi da hører smitte og økning, og så hører vi virusmutanter. Mm. Ikke sant? Og alle ser jo disse svære ninja-mutantene som liksom kommer rundt deg og på en måte skal ta deg, ikke sant? Sånn at jeg tror at det blander seg i at du litt sånn usikker på at ja, men hva det egentlig riktig? Det jo farlig, og det jo noen som på sykehus, og så kommer det fra helsedirektoratet at ja, vi har sett selv noen som har født på 1990-tallet som har lagt inn på sykehus. Mm. Som om det noe uvanlig.
Ikke sant? Det jo sånn at også unge mennesker blir lagt inn på sykehus. Mm, med vanlig influensa også. Ja, eller andre ting. Men så blir vi liksom i tvil, så jeg tror det liksom, vi liksom, det blir sånn paranoid, for vi greier ikke helt å skille disse tingene fra hverandre, fordi vi hele tiden så opptatt av det smitte. Og så det da de som bor i Oslo, vi kanskje litt mindre redde smitte akkurat nå. Men jeg har jo folk som bor langt utenfor Oslo, og de jo kjemperedde for smitte. Ja. Ikke sant? Sånn at jeg tror at det spiller inn, og gjør at det blir vanskeligere å være kritisk. Og så det sånn at nå, jeg vet ikke om du har lagt merke til det i pressen i det siste, når smittetallene går opp, og sykehusinnleggelse går opp, og vi tenker, hvor skal dette ende? Og vi har i bakhodet Italia, Belgia, New York City, ikke sant? Som ligger veldig sånn, de bildene ligger veldig sånn, i hvert fall inne i mitt hodet, veldig sånn langt fremme, og det ligger kanskje langt fremme hos alle andre også. Og når vi da hører det, og denne usikkerheten, så når smittetallene går opp, så stilner kritikken. Mm. Fordi da alle egentlig litt sånn, tenk om liksom, tenk hvis det blir helvete nå. Mm. Så den, og det også gjør jo at det blir vanskelig å være kritisk. Mm.